Ja, velkommen til min flue nummer tre av min fluebindeserie. Og i dag skal jeg vise dere hvordan dere binder en parachute, som da skal etterligne en døgnflue. Start med å feste tråden. Binder meg bakover på krokskaftet. Så tar jeg av en liten bit av en kost som jeg har fått tak i. Nybrukt kost, og der er det så fine materialer som du kan bruke som hale. Så klipper jeg den litt kort. Så legger jeg den en passe halelengde. Sånn, da får jeg en fin hale. Så dubber jeg meg fremover med brun dubbing. Men jeg tar på litt lim på den bindetråden, for da får jeg litt bedre feste. Og da vil flua holde lenger. Så binder jeg på litt dubbing, så jeg får en litt sånn tjukk og fin kropp. Sånn, så når jeg kommer langt nok fram, så setter jeg på polygarnet. Sånn det liksom skal være stammen når jeg skal snurre hæklet nedover etterpå. Og det eneste som er litt utfordrende med den flua her, er egentlig til å få den til å stå rett opp. Det vil jeg kanskje si er det vanskeligste. I tillegg til å snurre det hæklet etterpå. Sånn, så tar du og reiser den opp. Så må du egentlig ta og snurre tråden oppover stammen på den hvite, sånn at den står rett opp. Så må du liksom binde deg litt oppover, sånn at du får en stamme som klarer å stå imot når du skal snurre den hæklen nedover. Problemet er når det kommer opp at den kanskje begynner å skli litt av og sånn. Trenger ikke å binde deg så veldig langt opp, sånn. Der er passe lengde. Så fester du hæklet. Jeg tar altså river av hæklet på den ene siden av stammen, sånn at det ikke legger seg noe hakle ned og under, for da blir det ikke noe pent. Så legger jeg den tynneste biten av hæklet ned, og så den tjukkeste opp. Fordi du skal snurre med den tjukkeste enden, så er det vanskelig, og da vil alt bare tvinne seg. Så må du også ta og binde den her oppover den stammen som du nettopp har lagd.
klipp på den lille tusten som stikker ut under. Så setter jeg på litt grann dubbing. Så dubber jeg litt grann nå, sånn at jeg slipper å begynne å dubbe rundt den stammen etterpå når hekla er snurret. Sånn. Ta på litt til. Bare sånn for å forme det. Hodet litt sånn smått. Sånn, og da starter jeg å snurre heklet. Så når jeg kommer ned, så må jeg feste da, uten å prøve å få klemt ned noen av disse fjæra. Så her ser jeg at jeg fikk noen som henger litt ned. Da bare klipper dem bort. Sånn. Så tar jeg bare og avslutter med kulepenn. Knut er klar. Flua ferdig. Sånn, og så trenger ikke den å være så lang opp, sånn at jeg klipper litt grann ned. Sånn. Det var en enkel parachute som fisker veldig bra.